Yes, Erik. Første av to treningsøkter vi har fått tid til før Vikingkampen. Hvordan går det? Nei, vi prøver å samle opp energi igjen. Hva er energikrevende den kampen i Skien? Mobilisering for å få med oss noe hjem derfra. Det fikk vi heldigvis, sånn at vi har god moral å bygge videre på. Gleder oss veldig til Vestlands derby her på torsdag. Det blir kjempeartig. Kampen er jo tett som hagel nå. Hvordan får man folk klar igjen? Det er jo å trene med rett intensitet og kvalitet, og så er vi en steam der med plukker poeng, så det er mye god stemning egentlig. Så skal vi se om ikke vi klarer å få noe godt ut av kampen her på torsdag. For nå har vi 6 kamper på rad uten tap, men er det likevel litt sånn bittert at man ikke klarer å bikke de der uavgjort kampene? Ja, absolutt. Det er irriterende som bare det. Men vi er nærmere. Vi er bedre for hver kamp som går, synes jeg, på mange ting. Og det er masse å bygge videre på, så må vi se om vi får ut litt ekstra mot Viking, for det kommer til å kreves. Det er et sterkt vikinglag som kommer her, et lag som jakter medalje, så det blir et kjempeinteressant oppgjør. For vi er inne i en ganske god fase, beste fasen hittil i år. Viking også er ganske inne i en god flyt, så to formlag som møtes. Hvordan skal vi ta det? Nei, vi må bygge videre på det vi har gjort i det siste. Jeg synes vi begynner å bli gjenkjennbare i mange av de tingene vi gjør. Så mangler vi litt på effektivitet i begge veier. Sånn, enda mer effektive forsvarsspillere, enda mer effektive på det vi får satt opp. Sånn, vi får skåret de målene vi trenger. Så er det mye hanskes med mot Vikingo, for det er et offensivt godt fotballlag. Så jeg tror det blir en åpen og fin kamp. Hva vil det bety bra med publikum her? Det er jo alfa og omega, og dette er jo et vestlandsoppgjør som betyr veldig mye for begge lagene, så jeg tror det er bra nerver, kommer til å smelle godt, og jeg tror begge lag er godt forberedt og har lyst til å gi maks for å få en god kamp. Hvis vi får bra med folk her, det er meldt litt sånn typisk vestlandsvær, flomlys, finnes det bedre ramme da? Nei, det er helt nydelig, og Norges mest intime stadion i tillegg, så det gleder vi oss veldig til.